Da skal vi se på funksjonen på det franske Kiwi-våpenet, laservåpenet. Og når vi åpner esken her, så vil det ligge ved en strømkabel. Det vil ligge ved en blink. Og så her vil det ligge ved en fjernkontroll. Og selvfølgelig et laservåpen. Når man skal bruke det laservåpenet her, så er det alltid lurt. Det mest stabile er å bruke strømtilkobling. Da åpner man opp vekselet her, putter i, setter den i strøm, så skrur man på blinken. Det er også litt batteridrift. Jeg viser det en gang til. Det er også... Den holder en stund på batteri, men mest stabilt er å ha det i strøm. Blinken på dette våpenet settes på ca. 10 meters avstand. Vi anbefaler liggende skyting, og da sett gjerne blinken 30-35 cm høyere enn der man ligger og skyter. Selve våpenet her, ganske enkelt i bruk. Det er... Her skal man, for å aktivere våpenet, så sitter det en blå knapp her som skal indikere et magasin innsett. Det vil si at man trykker og holder. Og man får de fem pipene, da er våpenet ladd. Mellom hvert skudd nå, så må man ta et ladegrep. Da bare tar man ladearmen bakover. Finner blinken og skyter. Det må man gjenta mellom hvert skudd. I esken her også så følger det med to små verktøy. Dersom man har behov for å justere på sikte, så bruker man den vedlagte skruetrekkeren. Og da justerer man på baksiktet i opp og ned, høyderetningen, og det sitter en skru på siden her, som man justerer med høyre-venstre skruing. Skulle dette våpenet ha gått om for strøm, så bruker man det andre vedlagte verktøyet, og skruer av tre skruer her, tar ut skinna, og så sitter det et AA-batteri på innsiden av skinnet. Så for å starte en serie med Kiwi-våpenet, så sitter det en blå knapp her som indikerer et magasininnsett. Den knappen trykkes ned til man hører de fem pipetonene. Da er våpenet landet klart. Så må man ta ladegrep. Etter at man har skutt serien, så får man ikke skutt mer. Man kan ta ladegrep, men det skjer ingenting. Da er det to måter å resette skivene. Den ene er ved å trykke og holde på den blå knappen. Bare holde den inne til man får en ny pipelyd. Der. Da vises en rød laser bort på der hvor man peker. Når man fører da den røde prikken over en av blinkene, så resetter man skivene. Det andre alternativet, det er å trykke på en av knappene på fjernkontrollen.